Hvorfor har Sparebank Nord-Norge valgt å gå inn som hovedsamarbeidspartner i dette store mesterskapet? Det som jeg sier er at for oss er det naturlig å satse på ungdom. For oss er det naturlig å være med i denne sammenhengen. Fordi at vi ønsker å sette området på kart, Alta Hammerfest, og vise faktisk at vi kan få det til. Vi er også med på å bygge kompetanse, ikke bare på banen, men utenfor banen. Jeg vil anta at arrangørene får en veldig bratt læringskurve. Ja, ja, men det... Og det kan være artig å være med og bidra også til det, synliggjøre den kompetansen som befinner seg i landsdelen. Vi er jo så heldige at vi har fått lov til å for eksempel få arrangere fansone, eller ha fansone på Amfi. Det blir jo kjempeartig å ha noe rullerende som skjer hver eneste dag. Vi er kjempeglade for. I tillegg så vil jo vi være involvert i mange av de tingene som skjer i forkant. Vi ønsker jo å forankre alt vi gjør i det lokale. Og da tenker vi først og fremst på det lokale som Finnmark og Nord-Troms. Det ønsker vi å nesten promotere, og vi skal være en del ut av Finnmark og Nord-Troms. Og når vi har fått gjester, om det er en Oslo gutt eller om det er en fra Frankrike, når vi først har fått dem til Finnmark og Nord-Troms, så er det vår jobb å trekke dem til Alta. Og det er på en måte en del av våres tankegang, det er sånn vi jobber med våres marked. Og turneringen er jo helt i våres gate i den forstand. Så den kommer til å bli en sånn type trafikk som vi egentlig jobber for å ha hele tiden. Så det passer oss veldig bra. Og vi gleder oss til det. Og så blir det litt ekstra utfordrende for å bli mye flere, og så blir det en veldig sånn intens periode. Men det blir veldig gøy. Hva skal North Adventure bidra med nå? Vi håper å kunne bidra med å ordne gode turer til alle gjestene som kommer til Alta. Vi har satt opp en del turer allerede som er presentert, både til Nordkapp, Kautokeino, man kan ta en bytur med museet, man kan ta elvebåttur, eller man kan ta opp til Kenya til Sautso. Vi håper på å kunne sitte i denne fansone og selge de her, helt opp til dagen før. Og så håper vi jo så klart at vi også skal få kunne hjelpe litt til når det kommer til vertskap. Vi har jo et guidekorp som er ganske stort. Vi har jo mange språk, og vi har mange kunnskapsrike guider som vi håper på kan hjelpe til når det blir så mange nasjonaliteter som kommer.